Her bor det to gutter som gamer CS 24-7, og de skal vi hilse på. Romsjef fra TV-selskapet. Det er oss. Ah, kom inn! Ja, har du gamet mye profesjon? Nå er jeg PC, men du! Ja, men har du gamet? Ja, jeg har en match! Ja, men... Nei! Har du... Nei! Gamet... Hold kjeft! Mye profesjonelt? Nei! Ta den nå! Det er den. Nei! Faen! Tilbake til sosiale aktiviteter. Driver dere med noe annet spilling? Ja! Hva da? Vi driver med parkour! Mhm. Hva er det å drive med i denne gudsflatte byen? Og hva er parkour? Vet du ikke hva parkour er for noe? Kom igjen, vi går og viser. Jeg vet ikke, det er farlig. Nei, kom igjen da. Jeg tør ikke. Jo. Lover du å gjøre det rett etterpå da? Selvfølgelig. Kom igjen. Ok da. Yes! Dette er jævlig farlig. Ok? Ja? Jeg blir aldri å gå. Kom igjen du. Hold unna meg! Gå! Han var dårlig, så jeg altså, uansett. Kom igjen, vi stikker.